60 meter. Det er ut på flaten, som jeg sa i sted, så er det snø til knea. Det bråker for mye, så må jeg tro det nedover lia. Men det går heldigvis ned lia, der er mindre snø. Flytter seg 250 meter, nå hører jeg bikkja igjen. Så det er kummelig at vi får se den etter hvert her. Gå med på losplassen og se litt. Der er den stått. Her sto dem, og vi så 7 meter på kanten her, så han sto bare rett innenfor her, men det bråker alt for mye. Men se her, her er det jo omtrent ikke snø inne i skauen. Så vi skal gå litt nedover her og se. Ja, vi var og prøvde å gå inn på 3 ganger, vel? Og så siste gangen, og så... Nå er vi nesten nede i bygda, for det, elgen vil ikke innover. Han vil bare der er mindre snø, og så... Så hvis dere ser der, så er det jæle bak skuret her, så bikkja kom på en måte ikke etter her, da. Eller heldigvis, egentlig, så fikk vi fanget. Så da er det... Bra jobba, det. Ja, flink jente. Hey. Ja, kom det dumme jæla. Ja, kom det dumme gjerde. Ja, kom det dumme gjerde. Men, det ble vel 3 timer, cirka? Ja, 3,5, tror jeg. Ja. Så det er bra det. Ja. Så da reiser vi hjem og koser sofaen. Men det